3, 2, 1 Velkommen til Nordpodden Hans Petter Tusen takk Rasmussen Jeg titlerte deg tidligere i dag som grillkongen Ja, det var å ta i kanskje, men Ja, du min grillkonge da Ja, det bra Ja, det det var, om det var den første podden du var i, tror jeg Så jeg kjørte direkten fra poddstudio Og så det var på vinteren Biltema, kjøpte den billigste kølgrillen Som var å få tak i Monterte den på kjøkkelven og satt den ute i snøen Og grillingen min har ikke blitt det samme etterpå Nei, så bra Det var a wake up call Ja Det rått Det konge Ja Men det dette grillgreiene? For det sånn der Når du kommer til kjøkken og sånn så vet du at mor har kontroll på det her det liksom, det mer sosialt akseptabelt At hun bedre enn oss på kjøkkenet Mm-hmm. Men kommer grillingen Da liksom vi mannfolk som Åh, var forsiktig, altså brenndøkta ikke på ja, ja. Fingrene Og så der skal liksom Da skal vi liksom skjønne oss på mat ja. Da når det kommer grilling ja, der det, og det virker jo litt som sånn damene år rundt liksom, Ja, men da han far for å stå for grillingen Ja da Kan nok være mye sånn Men det faktisk noen damer som griller også Og som jævlig gode på grillet Ja, de Absolutt. Jo Altså når det kommer til mat så jo Synes jeg kvinnfolk ganske Men det noe, ikke sant, dette Det jo steinaldermannen i oss, ikke sant? Som ja. Skal ut og ordne med grillen. Ja, tenne på noe. Ja, fyre. Drekke litt. Og, ja, ja. Må ha en øl når vi griller, det må vi ha. Ja. Vet, det er mange store, sånne, store styrkeprøven der. Også det er Birkebeinerritt og Trondheim, Oslo og sånne ting. Men den store manndomsprøven er jo første grillingen i påsken, er det ikke det? Det er da liksom skuddet går da, på sesongen. Du griller jo hele vinteren. Skuddet mitt gikk på nyttårsaften, så ja. det var fortsatt derifra. Men ja, det jo på våren nå at folk flest begynner å dra ut grillen fra garasjen og sånne ting og fyre opp for å grille litt i påska. Mm. Alt fra pølser til lammelår, for den saks skyld. Så ja, det vel det som tida nå. Rett og slett. Mm. Blir det noe grilling nå i solveggen nå i påsken, hvis været hølser? Ja, det, ja, jeg griller uansett hver da ja, så, men, si. Ja, dumt spørsmål Dumt spørsmål Ja, det blir grilling i påsken, det gjør det For deg som ikke har hørt på Hans Petter før Så du jo grillkongen Altså du har vært med i sånn verdensmesterskap I grilling og de, altså, du har Jeg har grillet en del, ja Ja, konkurrert i grilling Konkurrert i grilling rundt i hele Europa og USA Ja Moro Ja, for det Europa og er det stort Ja, ja, ja. Kjempestort nedover i fra Danmark, Tyskland, Nederland, Belgia. Masse konkurranser. Tyskland med pølser som griller? Ja, griller det meste der også, men ja, det pølser. Pølser også. Pølser også? Ja. Påske nå. Vi tenker at det greit å holde frisk opp at i fundamentale ting da. Ja. Grillen, altså. Hvis grillen står i garasjen, hva skjer? Hva gjør vi nå? Kan jeg sette meg bak og dra med denne her? Slipp å sitte og lene meg sånn fram. Hvis grillen din har stått i garasjen og du skal ha den ut nå til påske, så bør du jo hoppe og si se over den da. Altså, sjekke skruer og sånt noe på bein og hjul og sånne ting. Kanskje dra etter dem. Selvfølgelig gi den en god vask. Ja. Sånn at den ren Så det hygiene oppi der også? Ja, vi må prøve å være litt renslig ja. Har du en gassgrill Så bør du jo Der også, sjekke skruer og sånne ting Og ikke minst sjekke gassledningen Koblinger At dette her intakt Det står vel noe sånn datostempling på slangen De går faktisk ut på dato Så kanskje du må Slanger lese. Går ut på dato. Ja, de sprekk, ikke sant? Og så får du lekkasje, og så kan du vel i verste fall si woof. Ja. Så greit å ta en liten sånn sjekk på utstyret før den begynner å bruke det. Det lurt. Ja. Gass kontra køl. For det jo mantra. Ja, nå jo ikke akkurat gass mitt fagfelt, for å si det sånn. Jeg har, for 20-25 år siden, så hadde jeg en gassgrill. Jeg tror ikke jeg brukte den så mye Var det året du drakk så hardt? ja, ikke sant? var den tiden der? Ja. Nei, det var vel nei, det var før jeg liksom fikk den her kjempeinteressen for grilling også. Den kom jo med køl og kølgrill
Så nei, gass, det er liksom ikke helt mitt fagfelt. Det, nei, jeg griller på køl. Køl og ved. Kan du dra så langt til at du hater gassgrill? Nei, jeg vil ikke ditche noen. Nei, men hadde, men jeg er jo, altså, hadde du kommet på mandag og meg stått på gassgrill, så hadde jeg fått høre det. Da hadde du fått høre det, og jeg pleier jo å tulle med det, da, at liksom, når du har gassgrill, så kan du like å kjøpe deg en skjøtledning og så dra komfyren ut på terrassen. Det er det samme. Men det er, liksom, det er litt flåsete da. Det er bare tull. Det, en gassgrill kan, kan gi godt resultat den og... Og du kan jo jukse litt med litt sånn røykspon og sånne ting, legge ned på der brann, eller hva heter det? Det er elementet som du vil gassen ikke, du, kommer til. Du vil ikke gi navnet på det? Nei, hva heter det? Brenneren, brenneren selvfølgelig. Ja, ja. Fylle litt røykflis i en sånn litt av aluminiumsfoliepakke og stikke noen høl med en gaffel, og så legge det opp på brenneren. Mm. Da får du jo tilført litt røyk og... Og det ligner litt mer på det som har vært på en gassgrill. Ja. Nei, på en kølgrill. Og de mannfolka som bruker gassgrill, det må jo så klart stå i G-streng, ikke sant? Det vil jeg helt slippe å se. Men hvorfor blir det så stor forskjell i boka di på gass og køl? Hva er det som... Nei, det er jo, altså, køl er jo laget av ved. Ja. Når du har koteletten din, eller biffen din, eller hva det er du har på rista di, så drøpte jo fett ned på kølet, som igjen flammer opp eller gir litt røyk, og det er jo med å sette smak. Ja. Så tenker jeg liksom at hvis det bare drept neppen sånn brenner, får ikke med så mye sånn vesmak, kølsmak da. Det skal jo smake litt sånn at det har vært på en grill. Ja. Jeg synes det blir kanskje litt tammere på en gassgrill da. Men som jeg sa, du kan jukse litt og få et bra resultat der også. Mm. Jeg hater egentlig den der diskusjonen gassgrill, kølgrill. For det burde ikke vært en diskusjon. Tenker du at, sånn, at det skulle hete gasssteke om, i stedet for gassgrill? Bør du liksom fjerne grill fra... Nei, da, vi skal ikke ditche den der gassgrillen. Det er bare en sånn morrosak jeg har egentlig, dette der. Nei, men du hadde ikke ville stått og grille gass selv? Hvis jeg ikke hadde hatt noen annen alternativ, så måtte jeg selvfølgelig ha grillet på en gassgrill. Ja. Men da har jeg gjort alt jeg kunne for å få tilført litt typ ved, flis. Kastet en busk opp i det her. Ja, jeg vinner etter at naboen har hevd opp i grillen. fått litt røyksmak. Men så det er like mye kultur som det er smak, tenker du? Altså er det som blanding? Det er vel en blanding, er det ikke det? Jeg tror nok det. Mm. Det som jeg opplevde da, altså, men nå var det, du ga meg noe på en måte, det kan vi gjerne gå gjennom nå, du ga meg noen råd. Jeg er veldig glad i antrekåen eller entrekåen. Sånn deilig, tjukke, 3 centimeter. Sånn, gode, tjukke biffer, ja. Og så lærte jeg meg noen av grunnprinsippa. Og da liksom, det er første gang i livet mitt jeg har levert prima biff fra grillen. Så for meg nå så er det sånn der, jeg forbinder det med god smak, og så forbinder jeg det med en sånn følelse at jeg lykkes da. Ja. Ja, for det er liksom, jeg er ikke nervøs nå. Nei. Ja, klart hvis du har vært, så hadde jeg bare skjenket deg på litt viske først, så det kan matche mitt til det, men har jeg folk på besøk og jeg fyrer kølgrillen nå, så synes jeg ikke det er noe stressende. Jeg får den temperaturen jeg vil, jeg får den kjølesiden jeg vil, altså, og 9 av 10 ganger, så leverer jeg liksom prima. Ja, det er trening. Det er trening, altså sånn er det med alt, uansett, alt fra bilkjøring til whatever vi skal gjøre, så er det jo trene, så blir det jo bære og bære på det. Ja, for jeg grillet hver dag da, på vinterstid, stod i kjeldresen ute og grillet. Jeg så bilder omtrent annen dag av den her grillen din, som sto i full fyr og flamme der. Ja, så da fikk jeg liksom øvd meg litt på det. Mm. Men det handler jo også litt om, for det er... forhold til vind og trekk og sånne ting, så er det ikke sånn med tid. Det kan liksom ikke på 1 minutt til 20 minutter, altså, for det er forskjellig kjøtt, og det er forskjellig, altså, så det handler litt om magefølelse da. Mm. Ja, det er erfaring, rett og slett. Men sånn kølstarter. Sånn tennrør? Tennrør, fortell meg litt, for det gjorde natt og dag for meg blant annet, for at jeg fikk mer kontroll. Ja, og hvor skal vi ha køle, hvor skal vi ikke ha køle grillen? Altså, hvis du går gjennom de basica der da.
Vi har gått gjennom det før, men ja. Vi kan jo ta det en gang til. Det er liksom at du må skaffe, eller lage deg en kald og en varm zone på grillen. Ja. Hvis du da har en rund grill, så fyller du den ene halvdelen, eller ikke fullt så mye, med køl, og den andre har du ingenting på. Ja. For da har du ei side der du kan svi av kjøttet ditt, brune det, og så kan du legge det over på den andre siden, legge på lokket og ha liksom kontroll på temperaturen i kjøttet ditt. Mm. Det er ofte feil mange gjør da, ute når de har en kølgrill. Så fyller de hele grillen full med køl. Jeg er vokst opp med det. Og så får de ikke tell å grille, sier de. De skjønner ikke dette her, de får ikke tell. Men det er jo fordi at du har, da har du jo en atomreaktor omtrent der, for en kølgrill blir jo fryktelig, fryktelig varm. Ja, voldsomt. Og det er jo en av de fordelene jeg synes, som vi pratet på i sted, med gass kontra køl. Mm. Jeg synes jeg får en høyere konsentrert varme på en kølgrill enn på en gassgrill. Kaffe? Jeg har en, jeg. Du har en. Ja. ja. Ja, for dette, indirekte og for jeg har jo vokst opp, og det kan, du skal ikke sammenligne meg med andre, men jeg, liksom, da, du river høl på en kølsekk, vipper den opp i den kølgrillen, dynker på med tennvæske, venter litt, sulten og fæl, fyrer opp dritten, og så griller du da. Så jeg har aldri på en måte, den er varme og kalde zona, den laget universet mitt. Ja. Og da på en måte nå prøver jeg å bygge da, kølet opp på den varme zona, at jeg får det liksom, høyt nok opp under rista, sånn at jeg får den karamelliseringen jeg ønsker å ha, da, at jeg får litt skikkelig fart på det her. Ja. Nei, det er, ja, det er trening. Mm. Prøve å feile litt og finne ut av det her. Men hva ser vi etter når vi da på en måte ser at, kan fortelle litt om tennrøret også, som folk er klar over? Tennrøret, ja, det er altså, det er et lite rør som er det 25 centimeter i diameter? Ja, sånn. Ish. Ja. Omtrent så høyt, har i bunnen en rist, og så er det en del høl rundt på røret. Fyller det med køl, og så under den rista kan du legge noe gammelt avispapir eller en sånn tennbrikett, tenne på, og så setter du røret da oppå. Og så står det i 10 minutter å brenne, da er hele røret helt rødglødende med køl eller briketter. Mm. Og da er det jo bare å tømme opp i grillen og begynne å grille. Føler seg unna at det er tennvæske-greien, det setter litt sånn smak på, kan gjøre i hvert fall, setter litt smak på maten. Ja, og så se på, når jeg kjøpte jo det tennrøret, jeg kjøpte en fra Weber, var det 300 kroner da? Ja. Altså, jeg trodde det skulle være mer kostbart, og så den ser jeg litt fin ut da. Du får dem enda billigere også, for å si det sånn, du må ja. Ikke stå Weber på det, for å si det. Nei, men det var Weber godt, godt håndtak og vakker greier, liksom, det står i stil med eieren da, vakkert, ikke sant? Så står der og griller liksom med magen rett ut, og ølboksen i andre hånda. Ikke sant. Men jeg kjørte da at jeg fyller det røret opp, og så hadde jeg sånn tennbriketter som jeg hadde brukt på intern. Jeg bare la en sånn i grillen, setter den oppå, og så, som du sier, 10 minutter. Mhm. Og så heller jeg der. Men da får jeg liksom konsentrert kølet mitt inn i den siden, for jeg helter på siden der. Og så har jeg kanskje hatt en plankebit eller noe, og så bare dyttet litt. Ja. Bare sånn jeg får liksom samlet det. For justert sånn du vil ha det. Men da for første gang, så fikk jeg en vanvittig god varmann, for da var jo, som du sier, alle briketta eller alle kølegreiene var det fartig. Mm. Og det ble det, en enorm forskjell. Ja, for det er liksom sånn, hvis du kjører på med tennvæske, og så får du jo ikke fordelt den jent utover, og så tar det skikkelig godt fyr bort i ene hjørne der, og så litt dårligere fyr på midten. Trekken er litt overgrant, ja. Ja, ikke sant? Så nei, investere i et tennrør. Du får dem ifra, jeg har sett dem på Biltema for en hundrings, tror jeg. Ja. Og det funker sikkert like bra som en Weber tennrør. Og så sparer du jækla mye grunn på kølet, for jeg bruker jo da, altså en sånn der kølsekk nå har jeg mye lenger til, ikke sant? Mhm. Så kontra at jeg da øsa mett i køl oppe der og fyrer oppe der, så da fikk jeg mer ut av kølet mitt da. Mm. Absolutt. Men temperaturen er riktig. Ja. Vipper på N3K, N3K, ordentlig sånn pøkk som du kaller det, litt, sånn, ja. Litt størrelse på greiene. Legger den på. Legger du lokket på da, eller følger du med? Da følger jeg med, for jeg har blitt så jordet at jeg driver og prøver å få sånne fine grillstriper av, vet du. Så er det høy varme, og så ligger den nett på i lite minutt. Men følger du med at du begynner å piple da? Eller hvordan håndterer du det?
For mange Nei. Sier at når kjøttet pipler, så er han klart å snu, eller? Ja, ikke sant? Men ikke da. Første siden, den la jeg ligge sånn 50 sekund-ish, og så snu igjen. Liksom, ja, ok, du flipper den ikke rundt, ja, du snur den for å få de striper. Skal ha rutemønster, vet du. Skal ha ruter, ja, ja. Ruter på magen, ruter på biffen. Ser så fint ut på Instagram. Ja, ja. Og så, ikke sant, når jeg da har fått på grillstriper på andre siden, så snu igjen. Men når tar du avgjørelsen å snu stykket ditt? På første siden så er det typ 2 minutter. Jeg tenker ikke så mye på stekegraden da. Ok, så du leter ikke etter pipling? Nei. Nei. For, ikke sant, da er jeg jordbok. Jeg skal ta et bilde og ha på Instagram. Ok, ok, ok. Ja, du er den typen ja, der. Ja, jeg er ordentlig jordbok. Sånn. Innimellom. Innimellom. Så snur jeg igjen. Og så er jeg like jordete der da. Ja. Og så, når jeg da har fått på grillstriper på begge sider, så flytter jeg biffen min over på den indirekte siden. Ja, på der det ikke er køl. Yes. Og så legger jeg blokket. Ja. Hva gjør du med trekk under over da? Hvis du har hatt en biltema-grill da, altså hvis jeg at nå har du noen rookers som meg som skal ut i dette her, så er de ikke klar for å kjøpe grill for flere tusen til å begynne med, de handler seg noe rimelig. Ja. Kul grill, vanlig er det 2, 3 og 15, nei. 57 cm, det er det jeg har. Vanligste ja. Størrelsen på disse her runde kulgrillene. Ja, nei, da flytter jeg den over. Så strøper jeg, for at når jeg bruner eller steker biffen, så har jeg full åpning i trekken i bånd. Yes. Når jeg flytter den over, så strøper jeg den omtrent til halv. Cirka halv i bånd? Cirka halv. Ja. På med lokket toppen, og cirka halv der også. Cirka halv der også. Ja, og så står jeg rett og slett og følger med. Jeg bruker ikke noe steketarmometer, jeg er da på biff. Så jeg står litt og følger med, åpner lokket, kjenner litt på den, ser det begynner å piple, ja. Da tar jeg den av, inn på kjøkkenbenken, og så legger jeg den på skjærefjøla, og lar den ligge og hvile. Hvile. Ja, det er alfa og omega med egentlig alt kjøtt du har på grillen. La det hvile etter at du har hatt det på grillen, eller i stekeovnen, eller i stekepanna, eller hvor du har hatt det. Ja. Legg det på skjærefjøla, og la det hvile. Legg noe folie, ikke altså pakk det ikke helt tett, men legg et ark med folie over, og et sånn glasshånkle eller et eller annet oppå der, sånn at du på en måte får holdt litt på varmen, men la det hvile, for da trekker kjøttsaftet inn i kjøttet, liksom, og da får du en saftig, juicy biff. Ikke sant? Det er det vil du ha. Jeg lurer på om det som gjorde at livet mitt ble bedre da, var jo at... Du fikk et bedre liv av kølgrill altså? Ja, ja. Så bra. Ja, men da forandret meg sjela mi liksom. Ja, ja, ja. Ja nok, det er jo sånn i forhold til mat, ja. Ja, og så... Ja. Det er et helt annet... Du får et helt annet produkt. Mm. Og så er det fryktelig stas hvis jeg inviterer noen hjemme. Ja. Og så kan selv jeg kledes med en vippet noe ordentlig... deilige kjøttstykker, og så folk bare, jøss, dette var frakt, liksom. Ja. Og du trenger egentlig ikke noe annet enn salt og pepper. Nei. Du trenger ikke, for det er produkter vi har i Norge, det er norske kjøtt vi har i Norge. Storfekjøtt bruker ikke noe annet enn salt og pepper. Eller. Hør ikke det? Nei. Men jeg tror det som gjorde at den store vekkelsen min, da, det ble at den temperaturen på det kølet, når jeg hadde den der kølstarteren, eller hva du kaller det, tennerøret, den var så forbannet høy, så for jeg vil ha den stekeskorpa, for ellers så blir jeg ulykkelig. Altså hvis jeg skal ikke ha noe grått, jeg skal ha den der litt crispy, ja, den synes jeg er godt. Men hvis jeg drev å stekke dette der på stekepanna eller et eller annet, så har jeg ikke klart å fått høy nok temperatur. Nei. Så innen jeg har fått den stekeskorpa, så er biffen grå. Så har jeg bare fucket opp hele produktet. Mm. Men med denne greia der, så jeg tror sånn der at jeg kjører den, kanskje borte et par minutter du prater på full skudd der, la den til side, cirka 7-8 minutter, så hadde jeg en medium biff. Herlig. Noe så enkelt. Ja. Selv enkelt. August kan gjøre det, liksom. Ja, ja. Så det. Men det er som vi sa i sted, altså, om å prøve seg fram litt, prøve. Ja. Prøve å feile. Men N3K nå, så er det jo, og vi taler litt på telefon. Du har jo noe fett i den her, ikke sant? Du har både marmorert fett, og så har du en litt større sånn fettklump midt i. Yes. Men med, altså, det er sikkert noen kjemiker kan svare på at det er, men hva som skjer med monokula i det fettet, når det blir utsatt for så høy temperatur som det gjør på det kølgrillen, det er jo underverker.
For jeg spiser absolutt alt, og det ikke herselig eller usærlig på noen som helst måte. Det bare rett og det føles riktig å spise det, mm. og det fylt opp med smak. Så nå blir det heller sånn at jeg skjærer litt av det fettet og tar det sammen med de biffstykkene jeg ikke har fett på. Mm. Og smør det opp på biffen. Oh. Det godt. Hæ? Men gjør du dette i steikpanna ute på feil temperatur, så det usælt, og da tygger du som gammel hubba-bubba, ikke sant? Du blir ikke kvitt det. Nei, det sant. Nei, det fettet det jo der smaken sitter, i fettet. Mm. Og da, hvis du da grev ut dette fettet med gaffelen din, og smør det opp på biffen din, så får du stygg med god smak der. Ja, det ærlig. Du hadde jo et sånt der... pornoprogram her med, du pratet på at du hadde, tok noen poteter under. Fortell litt om. Ja, det var en entrecote. Jeg har... Entrecote, hva riktig? Same. Altså, alle skjønner hva vi prater om uansett. Ja. Så hvis du har litt problemer, så slår du meg ikke hvis jeg sier feil, liksom. Nei, det fair. Sikkert noen sånne jordboker som du sier, det heter entrecote, eller... Ja. Who cares? Biff. Kjøtt. Yes. Nei, jeg har som sagt mange griller, men for noen år siden her så investerte jeg også i en sånn vedfyrt pizzaovn. Ja. Jeg er glad i pizza også da, vet du. Ja. Første gang jeg stekte pizza der gikk det skikkelig til helvete. Gjorde det? Ja, jeg hadde kun sett på YouTube, jeg har null erfaring med pizzaovn, så jeg fyrte opp et der omsgreia da, og fikk den opp i, jeg tror jeg hadde rundt 400-450 grader. Og så hadde vi, og jeg og fruen da, som drev på, så hadde vi kjevlet ut noen deier og hevde på tomatsaus og ost og sånne ting. Og så smukket jeg den første pizzaen inn i ovnen, og så lokket jeg døra, og så snur jeg meg bare for å prate med kona så vidt det er. Så snur jeg meg tilbake til Haro, og der lå det bare noen svart klump inni. Det gikk styggfort. Så det, men der og etter hvert så jeg må lære, prøve. Ja. Men tilbake til den pizzaovnen, der tok jeg en entrecote som jeg bare gnidde inn med salt og pepper. Foran, altså, er det viktig å ha salt og pepper før du steker den, synes du, og gnide inn først? Ja, jeg har noe støtt gjort det. Kan det bli en litt kulere stekeskorpe av det? Ja, salt er nok med på å lage kulere, og pepper også er med å lage en sånn type crust. Ja. Så... De lærde strides der, og det mange som sier du ikke skal ha på pepper før etterpå, for pepper blir brent og smaker vondt og sånne ting. Det har ikke jeg kjent, men nei. Jeg synes det er godt. Ja. Men jeg gnidde noe inn en sånn hel antrikott med salt og pepper, så la jeg en par rist inni når jeg vedfyrte ovnen. Ja. Da hadde det gått noen uker, så hadde jeg lært meg å kontrollere temperaturen på den. Altså jeg lå vel på rundt 170-180 grader. Og så hadde jeg en form med, jeg hadde forkokt poteter litt grann. Ok. Skrelte poteter. Så det er sånn at det er litt hardt å få gaffelen, du får ikke... Du får den igjennom, men det er ikke sånn helt igjennom. Nei. Den satte jeg under rista med entrecote. Så når den da begynte å steke, så dryppet alt dette fettet her ned på poteta. Ja, det var helt vilt godt. Poteta ble helt sånn der crispy på utsida, og inni var de helt sånn mushy og full av kjøttsmak. Kunne faktisk ha bærighet i poteter den dagen. Det var ordentlig gode poteter. Så det et tips. Sånn, nå til påske, folk skal grille eller steke et lammelår. Mm. Putt poteta under. Få all den der deilige fett og kjøttsalta som drypper ned i poteta. Som potet synes du er best å kjøre i ovnen da? I ovnen? Potet er potet for meg. Altså, vi har jo mandelpoteter selvsagt, og så har vi potet. Nei, jeg har ikke peiling på hva slags potet. Nei, så det er ikke noe som... Tror kanskje det sto Asterix på denne påsen jeg hadde kjøpt, så bare skrelte og forkokte og hevde opp i denne reformen. Ja. Så, men det er viktig å forkoke det litt, Rann. Jeg tror det er lurt at de er litt sånn halvmøre. Mm. For å få den mørs... Da er du helt sikker på at de blir gjennomstekt og gjerne litt sånn mørs inni. Og da tar du egentlig dem ut når du ser du har den stekecruspen du ønsker deg på poteta. For da er den forkotet likevel, så da vet du når du får den, da trenger du ikke å pushe den der, da vet du at det er gjennomstekt. Ja. Ja, det var kjempegodt, så prøv det. Mm. Vi la ut en post her nå. Hva det fant ut? Du ble podcast nummer 180. Ja. Heftig. Det synes jeg var litt tøft å tenke på.
Jeg husker ikke hvor vi var i Væla på første... Det er jo et par år siden, er det ikke det? Det må være det. Det? Ja. Jula, romjula eller noe sånt for et par år siden. Ja, for det var et helvete med grilling etterpå. Ja. Tog helt av. Og rett opp på Nordtura og handlet entrekogere. Ja. Og så her skal vi se. Her har vi fått noen. Edith skal hilse fra en klassekamerat på kokke- og servitet. Stemmer, vi gikk på kokkeskolen sammen. Ja. Ja, helsninger over et eller annet. Ja, ja. Skal vi se. Synes det er vanskelig å få lav nok temperatur på grillen, derfor får jeg ikke de saftige kotelettene på grillen som i ovn. Ja. For å få lav nok temperatur. Da koteletter, dette er han, Ole Amund Sulten. Han har en sånn garsmatutsalg. Mm-hmm. Så han sendte på med melding her, så han stoppet innom. Bonden Sylte heter den der siden av oss. Ja. Og så fikk jeg en hel påse med Matt i sånne utegris og greier. Fytti pokker. Det var, altså det var, det, du ser marmoreringa ja. I purka der. Eller i risen. Ja, det var fine greier. Ja, det var bra. Så han tror jeg er klar for å grille litt svin. Ja. Nei, altså få temperaturen ned i grillen. Jeg regner med at det er en kølgrill den bruker. Tog du hint til Sylten? Ja, ikke sant? Jeg går ut ifra at det er en kølgrill, så ja. Det er det han lurer på, hvordan han ja. Skal få temperaturen ned på. Det blir jo også strøpe i topp og bånd, ja. Trekken, ja. Men også kanskje redusere mengde køl. Du okay. trenger ikke å kjøre kølgrillen, nei, trenger ikke å kjøre fullt tennrør, nei. Nei. Heller redusere, altså mindre køl. Kanskje bare en tredjedel av tennrøret. Åh, så dramatisk. Og så kan du heller... etterfylle med køl underveis hvis du ser at dette her blir for lite. Ja, for å grille svin da, hva, mm. hvordan vil du angrepe det? Altså de koteletter jeg fikk fra han da, ja. Det er pøkker. De er tjukke, de er store. Gode gammeldagse koteletter. Ja, og så på utsida så har det en sånn fetterand, som er en centimeter hvertfall, som ligger på utsida. Så er det mye marmorering i kjøttet der. Ja. Store, altså... Jeg tror jeg er i sånn pakke, og ja, jeg tror det er en halv kilo per kotelett eller noe. Altså. Oi. Ja, det er dramatisk mat. Akkurat. Ja. Nei, altså jeg ville ha gjort det på samme måte som en biff egentlig. Altså den fetterånda ville jeg kanskje ha skjært noen snitt i. Gitt noen snitt. Ja, for det er ofte når du, det er jo ikke så ofte du får tak i sånne koteletter, dessverre. Nei. Men ofte da når du steker eller griller en sånn kotelett med sånn god kjøtt, nei, fetterånd på. Ja. Så... han strammer seg opp og bøyer seg litt, liksom. Ja, stemmer. Ja, ja, og blir som kopp. Ja, ja. Ja. Men hvis du snitter noen sånne snitt i fettet, før du griller den eller steker den, ja, for dette har plaget meg i stekpannen. Så vil den holde seg flat. Da holder den seg flat. Ja. Ja. Og jeg gjør, med koteletter, så gjør jeg akkurat som jeg gjør med en biff. Ja, jeg bruner dem på direkte varme. Med og, mønster. Med mønster. Ja. Selvbu-mønster. Ja. Og så over på den indirekte siden, ja. Og så på med lokket til det er ferdig. Ja, sånn som i hvert fall med de kotelettene hos da, sånn er solide greier. Mm. Ligger de omtrent like lenge som en biff, tenker du? Altså, sånn som er, altså, ja, så er det 7-8 minutter på... Det er litt som du sa i stad, det, kjøtt er forskjellig, og det er forskjellige tjukkelser ja, ja. Og sånne ting, men... hvis du har sånne så tjukke koteletter, liksom 2,5-3 centimeter, så ville jeg nok kanskje ha brukt et steketermometer og sjekka... Mye skal grisen ha inni? Jeg vil ha tatt mine på rundt 58 grader, ish. Du kan gjøre det på svin også, ja? Ja, på storfe er jeg jo helt ned på 52, da, når jeg tar av mitt. Ja. Og så lar jeg det hvile, ikke sant? Og da stiger jo temperaturen, men så, som jeg sa i sted, så trekker jo kjøttsaftet seg innatt, så den blir... Stektermeter kjøpte jeg sist jeg tar det der, og da møtte jeg på jobben. Så var det rett på butikken å få tak på det. Det var heller ikke noe kostbar investering. Nei. Men der kom et annet spørsmål, for det, når jeg driver tidligere om året, da, mens jeg ikke var frelst ennå, så hadde jeg veldig sånn der, er den, for det er så kjett, hvis du tar den til avsetten og griller, og så er den for rød inni, så har jeg drevet med kniven og skøret inn for å se, og da føler jeg at da ødelegger jeg kjøttet. Ja, for så vidt, men ja og nei. Det ødelegger jo ikke, men bruk hele termometer. Du slipper jo ut
kjøttsaft, det gjør du jo når du skjærer inn. Ja. Så kjøp et steketermometer, sånn digitalt steketermometer, det er en billig investering. Ja. Og da har du jo kontroll. Da, hvis du vet hvilken temperatur du vil ta den av på, da, så kan jo dette her nesten ikke gå gærlig. Så kjører du grisen på 58 i kjernetemperatur, så er det ingen som blir dårlig. Nei. Nei. Men han skal kvile den nå som biffen, eller? Ja, jeg mener at alt kjøtt, om det er storfe, eller om det er svin, eller om det er lam, eller om det er kylling, jeg lar alt mitt kjøtt ligge og hvile. For det er ikke sant? Når du hviler 5 minutter, 10 minutter, hva tenker du? Biffene mine ligger ofte 20 minutter. 20? Ja, de blir jo ikke kalde. Så, de gjør ikke det? Nei, som jeg sa, jeg legger det opp på skjærfjøl, ja. Så tar jeg et sånn lite ark med aluminiumsfolie, legger oppå, ja. Og så tar jeg pleier å ta grytekluter, jeg legger oppå der. Ja. Så da, det blir jo isolert, men samtidig så er det litt luft inn, for at liksom hvis du pakker den inn, så blir den jo bare sånn bløt. Ok, så det skal være litt luftig. Ja. Ja. Skal men ikke det, pakke den, legg oppå. Men si 10-15 minutter, det er mer enn nok det. Men det går fort 20 minutter, jeg har sett, for jeg driver ball og styrer med noen poteter og noen saus og sånn imens, ikke sant? Mens ok, ja, for da kan du konsentrere, når du griller, så griller du, og så begynner du med salata. Ja, nei, jeg har jo forberedt det meste, men da avslutter jeg det, mens biffen eller hviler. Kjøttet hviler. Ja, ja, for jeg har en tendens da som til å begynne å rote med at jeg begynner å ordne med det mens jeg griller, og så mister jeg litt oversikt. Ja. Nei, jeg må planlegge litt når jeg lager mat. Det må være litt logistikk i det, at liksom, da gjør jeg det, og da gjør jeg det. Og ja, ja. Det er dumt å begynne med alt med en gang. Ja. Men for å sylte, da, så tar vi utgangspunktet av kølgrill, men igjen så er vi tilbake igjen på steg 1, på en måte. Ha en varm og kald zone på den tønnari. Ja. Og så på svin så kanskje litt mindre køl. Ja, så altså hvis den vil ha lav, altså hvis det er det en sliter med, at den får for lav temperatur i grillen. Men du tror at den, når jeg forklarer størrelsen på kjøttet hans, så tror du på en normal, sånn du kan kjøre på samme som du gjør på biff, bare du... Ja, altså jeg hadde gjort det på samme måten. Akkurat hvis jeg hadde fått en kotelett på en halv kilo, så hadde jeg gjort det sånn. Jeg hadde brunet den på direkte varme, og så over på indirekte. Ja. Og så latt den ligge da, til den var den temperaturen jeg ønsker. Vipper du, passer du på kølet ditt at du har litt høyde på kølet, sånn at du på en måte der du legger kjøttet på, at det ikke er så forbannet langt unna kølet, eller hvordan? Nei, altså jeg har nok en 10-15 centimeter mellom rista og kølet. Ja. Vil jeg tro. Ja. Jeg har liksom ikke køl helt oppi rista, for da blir det svimaskin, ikke sant? Ja, ja, ja. Og så er det... Ferdig, ødelagt. Mhm. Så hvis du gjør det på samme måten som vi beskriver nå, så får den saftig god koteletter. Men nå da, vet du, skal jeg forvirre deg. Takk. For da, du har sikkert hørt om noe som heter reverse sear. Nei. Nei, det er da så, da gjør du det motsatt. Da starter du med biffen eller koteletten din på den kalde siden, til du har ønsket temperatur, kjernetemperatur. 58 tilfelle der. For eksempel, ja. Så over på den varme siden for å brune på en da, mønster eller bruning. Ja. Hva er det mange som... Hva blir største forskjellen da, tenker du? Jeg skal være ærlig, jeg har testet begge deler, og jeg merker ikke noen forskjell. Nei. Jeg gjør ikke det. Jeg ser det mange, jeg er jo medlem i mange sånne her matgrupper og forum, og det er veldig mange som liksom... Sekter til den, til den metoden, da, at liksom det er den beste måten. Men jeg tror, hvis jeg lagde to forskjellige biffer til deg, en direkte og en reverse sear, jeg tror ikke du hadde merket forskjellig. Altså. Nei. Så, men nå er jeg en enkel mann. Da, så. Det funker det. Yes. Så da har vi i hvert fall der, kjør det som forklart på biffen, og prøv den der. Og så redder du mengde i køl for han som... Ja. Så har vi jo så klart en der, det er det du kaller sånne nett-troll. Ja. Hvilken tennvesk er best? Ja. Det er dette er for terget opp, tror du ikke? Ja, helt sikkert. Ja. Men jeg så jo hvem meldingen kom. Sigurd Løvstad, det er en gammel lagkammerat fra kjøttbransjens elitlag. Ja. Veldig dyktig griller.
Han bruker ikke tennveske, det vet jeg. Men han trønder da. Han er trønder, så han kan faktisk bruke hjemkoken de har oppi der i stedet for tennveske, for den begynner sikkert å bli dyr nå. Jo, men jeg mistenker at du har hjemkoken fra Trøndelag og sett litt smak. Det kan hende. Du tror at du er på Espa Bolleland etterpå, og ja, lukter skikkelig gjer. Nei, da, Sigurd er en artig kar og en veldig dyktig griller. Ja, Marius mente at bensin er best. Ja. Så var det bildet en høne bak. Kristian Hovde, hva slags storfekjøtt er lettest å få perfekt på grillen? Kjøtt uten fett eller kjøtt med mye marmorering? Ja, takk, begge deler. Ok. Kan du lese den en gang til? Hva slags storfekjøtt er det lettest å få et perfekt på grillen? Altså hvis du tenker at du er noe håndterer og amatør og snøs, og jeg skal begynne å grille, det står storfint fremmen fra Moelva på døra eller et eller annet, og jeg er nødt til å treffe. Ja. Altså, storfint indrefilet er jo bankers. Du kan jo ikke feile på den. Du får ikke gjort det gærlig? Nei, du får ikke gjort det gærlig hvis du har et steketermometer. Ok. Bruneren på alle sider. Alle sier? Ja, altså, den er jo... Nå tenkte jeg en helgrill av indrefilet, ja da. Ok. Ja, for han spurte å virke mest. Ja. Og hvis du tar en hel storfe indrefilet, ja. Krydrer den, bruner den på alle sider, legger den over på indirekte grilling. Ja. Jeg kjører min opp til 52 grader. Ja. Tar den av, legger den og hviler. Kan det ikke gå gærlig. Folie? Grytekluter eller hva det nå enn har for hånda. Glasshåndkler eller annet. Ja. Ikke pakke rundt den, men legg ikke over den. Ikke helt rundt den, nei, la det komme inn litt grann luft. Og da blir det lykke rundt over. Da er det lykke. Ja. Saus burde det være til det? Det er jo forskjellig hva folk liker da. Noen er glad i typ rødvinsaus, noen liker berne, påsebærne fra Toro. Ja. Jeg synes den er god. Ja. Men hvis du skal lage en, altså igjen da, lettest og lykkes, altså hvis jeg skal lage hvilken sauser? Nei, det jeg gjør, en av mine favoritter til storfekjøtt, det er at jeg tar bruner sopp, champignon. Ja. Har oppi litt finhakka soltørka tomat. Ja. Eller den har jeg ikke oppi enda, da, men jeg bruner først sopp. Så tar jeg, det blir jo litt grann kraft på den fjøla. Hvis du legger litt folie først, da, og så kjøttstøkket, og så ny folie, okay. Får du tatt vare på krafta. Ja. Tømmer jeg det oppi sammen med soppen, og så har jeg oppi litt fløte, og litt finhakka soltørka tomat. Ja. Salt og pepper, litt hvitløkspulver og løkpulver. Det er vel that's it, stort sett. Og så bare lar jeg dette her koke sakte ned, så det blir en tjukk god saus. Det synes jeg gør godt på mye. Men noe tynner med vatten for å få det flytende nå, eller er det? Hadde fløte oppi, hadde ikke det? Åh, fløte, ja. Ja. Det er kønn med noe vatten der. Litt kjøttkraft, sopp, fløte og krydder. Ja. Det synes jeg er godt da. Men da er det ikke rare oppkoke, for dette er jo nå på dette gjør du i stekepanna. Ja, for dette er jo slutt. Så du gjør det i stekepanna, ja. Ja, i brune soppen, og så har jeg alt opp i stekepanna. Ja. Og da får du ganske stor flate med god varme, så det kokes ned ganske fort. Og dette går ganske fort for seg, for da er jo biffen egentlig klar. Mm. Kjøttet er jo klart, så kan du ikke la gjestene hente en halvtime da. Nei. Så dette bare surrer du oppe så fort. Svisjer ihop i full fart. Ganske nice, godt. Nice. Ja, og så var det da han spurte om magert kjøtt og... Og fett, altså marmorert fett, eller marmorert kjøtt. Nei, da er det jo... På et storfø så er det vel... Det vi kan kalle biff er 10-12% av dyret som er biff. Ok. Og da er det jo entrekotten vi sitter med da, hvis den vil ha marmorert kjøtt. Uh-huh. Det er jo den. Uh-huh. Og han har vi jo pratet på før i dag, hvordan vi skal behandle den. Ja. Så ja, det indrefileten og entrekotten er svaret mitt. Ja. Ytre, får, er det vanskeligere? Og... Ytrefileten er jo litt grann tøffere i tyggemotstand enn indrefileten og entrekotten. Men du kan få en god... Får jeg en liten dråpe her også? Åja. Hvor stor er den? En halv kopp. Takk skal du ha. Du kan få en entrekott, hører du. En
Ytre? Ytrefilet, mør og god også. Ja. Absolutt. Det er mulig. Men den er vanskeligere? Ja, for at det er liksom forskjellig kjøttstruktur, ikke sant? Det har litt å si det også. Mindre fett. Nå finnes det jo ikke fett i den her indrefileten, ikke sant? Men må du være tøffere på sausen da, eller for å få litt feitere saus? For, altså, må du føle at du stiller krav til mer kalorier i suppa ved siden av kjøttet når du driver med indre? Nei, jeg gjør vel ikke det. Ja. Jeg bruker ofte mye det samme til storfe, altså. Ja. Jeg bruker det jeg synes smaker godt til storfekjøtt. Ja, den sausgreia, den har jeg ikke prøvd den, da blir det neste runde. Kjell Pettersson, du blir invitert. Han og fruen var innom her i sommeren som var. Mm. Og så hadde jeg noe deilig fært på Nordtøret og hentet noen antrekoer, noen ligere pøddinger. Og de syntes det var altså så godt. Og de var mer på den indre. Men jeg tror der åpnet jeg opp. Altså, der fikk vi noen nye disipler da. Mm. Ja, for de syntes den smaken på dette der var veldig, veldig bra. Mm. Det er bra. Og det magiske er jo hvis du går for kølgrill da. Mm. Altså nå skal ikke melde meg på noen landslag. Men jeg føler at jeg er komfortabel da med å servere folk biff fra kølgrill. Mm. Det er en biltemagrill som jeg ga 495 kroner for. Ja, men det trenger ikke være så fordømmer det dyrt sånn. Nei, ok. Så lenge du har en varmekilde og en rist og en lokk. Og fortrent litt på dette her med å justere temperaturen, så trenger du ikke ha en grill til 40 000, liksom. Nei. Anita Andersen, de vanligste grillfeilene folk gjør? Vi var litt inn på det i sted. Mm. Fylle hele grillen med køl. Ja, dette har jeg gjort så lenge jeg kan huske inntil det møtte. Det er liksom det. Lage seg varm og kald zone på grillen. Ja. Kanskje begynne tidlig nok, så du har stønet og la tingene få lov til å hvile. Ja, ikke minst planlegge. Planlegging når du skal grille, ikke sant? At du planlegger hva du skal grille, når du skal grille, og hvilke type tilbehør og hvor mye tid dette her tar, sånn at ikke alt blir krasj. Ja. Når du skal planlegge temperatur på kjøttet før du hevder på rista, Altså, om jeg tar biffen rett ut av kjøleskapet, eller om jeg skal la den hvile litt på en fjøl før den... Da tror jeg vi pratet om i første, ja. Første gangen vi møttes. Håper å si, de lærde strides jo der da. Jeg har testet begge deler, og jeg merker ikke noen forskjell, men folk sier jo det at du ofte skal ta kjøttstykket ditt ut av kjøleskapet og la det ligge på benken en halvtime, en time før du steker eller griller det, eller hva du gjør med det. Mhm. Så greit, gjør det da. Det blir jo en talking piece da. Så når folk sitter og det er helt stille rundt bordet, og når du etterpå liksom, de får seg litt øl, og de prater liksom, på den herlige opplevelsen de fikk ut av kølgrillen, skal se. Ja, han fikk hvile litt og sang litt til på kjøkkenbordet. Ja, ikke sant. Du kan jo gjøre litt ut der, ikke sant? Ja, ja, ja. Det er belaglig story rundt det, ikke sant? Jeg må ærlig innrømme at jeg har ikke merket noen forskjell på det, altså. Nei. Så det er ikke noe, verden går ikke at dundas, hvis du har glemt å... Men igjen litt planlegging, for en annen sånn grillfeil, i hvert fall som er på meg, er at ofte så skjer grillinga liksom på slutten av dagen. Mm. Så Norge, sol, snø, regn, altså ting går, nå griller vi i kveld, ikke sant? Få tak i en remedier og ditt og datt. Unga sitter sultne som noen ulver, jeg er sulten, ikke sant? Vi alle begynner å bli ustabile, så går det for kort tid da, fra maten går til, altså du flipper jo sånne gilde grillpølser i nævaen, folk går rundt og glefser rundt grillen, du får aldri denne hvilegreia, så bare respekterer den hviletiden på kjøtt og kyllingen Absolutt. Nei, planlegg. Planlegg. Det er det det handler om. Planlegg. Han skal liksom kose seg med det der i grillinga da, han skal liksom ikke stresse med den. Jeg gjør det inn med å fyre opp og bare her på noen pølser eller en burger eller et eller annet sånt, men liksom sånn. Når jeg har fri og liksom skal lage god mat, da liker jeg å ha god tid. Mm. Sulle rundt med grillen og fyre opp og liksom få en stabil, fin temperatur inn og kutte litt grønnsaker og ut og ta seg en øl. Og liksom kose seg med det, ikke stresse. Ikke sant.
ting blir jo så mye triveligere når du har god tid, og resultatet blir jo ikke minst like godt, eller mye bedre når du har god tid. En av de, jeg tror kanskje en av de bedre matopplevelsene var jeg hadde i sommer, som var også, jeg har jo ikke noe sånn jordete veranda eller noe, helt kurant, å ha en platting å sitte her på. Mm. Så har jeg et sånt tre som står midt ut på tunet, som gjør at jeg kan flytte enkelt på bordet, så jeg klarer å sitte her litt i skyggen, for sånn fire tida så kan det bli litt vart. Mm. Så kan jeg flytte bordet, så jeg blir med sola utover på aftan. Så var bare jeg og døtrene mine. De er jo kjøtt, de elsker jo biff og bacon, og de synes alt det. Ja, det er godt folk. God barneoppdragelse. Rett og slett skikkelig flask opp og god norsk kostring. Og så sa jeg vel, nå var det sånn 4-5 tida vi begynte, så at nå skal vi bare gi blaffen i noen kveldjenter, og så bare sitter vi til det er for kaldt å sitte ute. Nå sitter vi liksom til sola går ned, så bruker vi god tid på dette her, og bare koser oss nå. Mm. Grill og ordne, hadde grillet forskjellige ting og brukt litt tid, og da når du på en måte hanterer kølgrillen med respekt, så har du varme lenge til grillen nå, mm. så du kan liksom steke opp litt, du trenger ikke steke alt på en diger platte. Nei, nei. Sett på bordet, kan liksom kan flippe litt underveis. Så satt du der, og så fikk jeg sånn der, jeg har vært heldig å være på masse sånne fine steller rundt om, både i Norge og i verden, og sitte der bare på noen sånne billige plastikkstoler ute, og et. Vi hadde porselen da, og så var det ikke plastikkbestikk og sånn, men liksom, jeg kunne liksom søtte liksom på risør, på den dyreste restauranten, bare sola var der, og god lukt, grillen stod og knittret litt, og vi fant på den roen du pratet på der, ja. Og så Elstinta koblet på et eller annet på noen sånn Spotify, noen musikk og en høytal der, og fikk de spille musikk den. Fader, og trivelig. Herlig. Ja. Se frem til sommeren nå. Det er magisk. Sånne kvelder. Ja. Ja, det er herlig. Bare slappe helt av. Ja. Så litt fysen, så tar det litt mer potet. Jeg er glad i potetsalat, tror jeg. Ja, det er godt. Ja, jeg synes det er ordentlig. Ja. Anita, ja. Er det stor kvalitetsforskjell på grillkull, briketter, for eksempel Europris-briketter, er det like bra som Weber-briketter, eksempelet? Der har jeg jo noen personlige erfaringer. Svaret er ja. Altså, du får det du betaler for. Mm-hmm. Ofte. Så hvis du kjøper litt dyrere køl og briketter, så ja, du får bra kvalitet. Men så er det jo også noe av dette her billigkølet som faktisk er jævlig bra. Kiwi sitt, jeg husker ikke helt hva det heter. Det heter et eller annet med premium. Ja. De sekka som det står premium på, veldig bra køl. Brenner lenge, gir bra varme, gir også veldig sånn god lukt. Mm. Og absolutt favoritten i fjor sommer av billigkøl, det var faktisk Klas Olsson sitt. Ok. Det også hadde en fantastisk god lukt når du fyrte opp, og den var med på å sette en sånn god røyksmak på kjøttet. Ja. Så, men ja, klart det er forskjell altså på billigbriketter og dyrebriketter. Det er noe med kvaliteten og brennetid. Når du prater på lukt her nå, så husker du disse gamle Lysholmer ølflaskene før, sånne literflasker med skrukork på? Ja, stemmer. Så liksom, jeg så liksom få meg sånn på stranden langs med Mjøsa, og det er litt sånn grilllukta, og den har lysål med pilsen, og ja. Jeg har meg rett deg igjen. Ikke sant? Oh. Ærlig. Norsk sommer er vakkert. Det er det. Jeg endte opp på at der jeg føler meg trygg da, og komfortabel, ja. Er da på det Weber grillbriketta. Mm. De er en god del dyrere, men jeg ser jeg får sånn pound for pound, så får jeg mye mer grilltid ut av dem. Ja. Så jeg bruker mye mindre av det, og så er det en sånn der, en pakka da. For jeg har en sånn der putekasse, ja. Som jeg har liksom stasjet oppi da. Mm. For der er det sånn zip-lock på den. Ja. Og så det blir liksom ikke noe søl ut av den. Den er veldig sånn renslig og fin, og så om det er litt fuktig og har noe zip-greier, så trekker ikke det. Altså, den var veldig ordentlig. Og så synes jeg at jeg fikk en veldig god temperatur som varte lenger. Mm. For jeg opplevde, når jeg bommet på kølet noen ganger, så kan jeg få en ganske bra utgangshastighet, en god temperatur med en gang, mm. men så faller da den temperaturen jeg vil ha for å forandre de molekylene i fettet da, i de entrecôten, mm. at jeg, så hvis det er flere da, at jeg må flere runder
at jeg skal på to runder eller noe, så treffer jeg på den første, og så er jeg ikke så god på neste. Nei, for da begynner temperaturen å falle. Ja, men den føler jeg som jeg holder, og da ser jeg jo da, hvis det har vært noen unger og noe styr rundt, og så går det en time, så kommer tarma, og så skal de ha noen pølser, ikke sant? Det er veldig viktig. Og da kan jeg faktisk vippe på noen grillpølser, og få dem til å boble, selv en time etter jeg har gjort opp den grillen. Ja. Og det synes jeg var litt kult, for da bare legger jeg på lokk og drar ned trekken, og så har jeg mulighet til å jasse dem opp etterpå. Da. Ja. Det gjorde meg, og så synes jeg fikk et enklere forhold til grillingen. Da. Absolutt. Vi får se på neste her. Så svaret er ja, det er stor forskjell. Men det går an å prøve seg litt fram, og finne av. Så det kan godt være at jeg kunne prøvd, men jeg tror at jeg bare landet på det Weber-brigettet. Men vi gjør jo ofte sånn, ikke sant? Vi finner noe som vi føler oss trygge på. Føler oss trygge på og synes er bra, så fortsetter vi med det. Ja. Da var det litt sånn... Svein Olav, mistenker at du kjenner han nå. Hva slags gass anbefaler du, håper jeg, til grillen din? Nordsjøgass eller gass fra Midtøsten, spørsmålstegn. Det er en sånn nettrolle da. Som jeg sa i sted, gassgrill er ikke mitt fagfelt, så han får google. Han får google. Ja. Du kjenner han vel? Svein Olav. Lium. Ja, gammel arbeidskollega. Nettroll er det du kaller han? Ja. Nei, altså Svein Olav er artig kall det. Nå, du kan jo passe på å slenge litt skit opp nå, altså der, hvis du har noen historier som du kan servere nå, så har ikke han mulighet til å svare tilbake. Nei, jeg forholder meg tøys. Jeg gjør det. Nei, artig gar. Men påsken står foran oss. Ja. Ja. Hva kommer du til å ha på grillen i påsken, og hvordan kommer du til å angripe deg? Nå hadde du sikkert håpet på at jeg skulle si at jeg skulle grille lammelår. Jeg vet, dette er lammegreiene mine. Det er veldig sjelden at jeg lager det selv. Men jeg har ikke noe mot det. Nei. Jeg kan ete fårekål og lam. Altså, når jeg får det, så synes jeg det smaker godt. Og liker det godt. Men det blir liksom sånn der... Jeg har aldri liksom drevet å lage det selv. Nei. Jeg vet ikke helt hvorfor. Så det produktet der er litt syndere. Det bruker jeg ikke mye. Nei. Det er jo godt da. Det er det? Absolutt. Så, men jeg skal ikke grille lammelår, men jeg kan fortelle deg hvordan jeg eventuelt griller et lammelår. Ja. Det kan jeg gjøre. Gnir du jo inn da med salt og pepper, stikker gjerne noen sånne små høl i låret, der jeg tar da hvitløk, sånne fedd, kutter opp i skiver, og så putter jeg da disse her hvitløksskivene inni de høla som jeg har stikket i låret. Ja, 10-15 stykk liksom, stikk eller? Ja, noe sånt. Ja. Og så bruker jeg selvfølgelig rosmarin. Ja. Rosmarin og hvitløk og lam, det er jo hånd i hanske. Ja. Så fyrer jeg opp grillen. Så rosmarin er ikke bare noen jåleri fra majorstua? Nei. Det er noe som må være med. Liksom. Det er noe som må være med. Ja, det hørte som så jævla jåleri. Rosmarin er faktisk jævlig godt til biff også. Ok. Ja. Så, men lammelår. Og da kan vi gjøre sånn som vi pratet på i sted. Da. Hvis du har noen forkokte poteter, legge lammelåret enten oppå dem eller over dem på en rist. Altså, for fette, ja. Ja. Og så på grillen. Noen kjører det på 170 grader i grillen. Jeg er jo sånn love and slow car, så jeg liker å kjøre det på lav temperatur. Ja. Typ kanskje 120 grader. Da tar det fort 4-5 timer. Hvordan forholder det til køl underveis da? Nå bruker jeg litt andre griller enn det jeg gjør. Enn det du gjør da. Så de griller jeg har, de er jo... Der kan jeg fyre på 3-4 kilo med grillkøl i 20 timer. På 100-105 grader. Ok, du har så kontroll på trekken der, så dette har du... En sånn kølgrill spiser nok kølet litt fortere enn de keramikgrillene som jeg har da. Mm. Men
Uansett, så er det jo, du fyller jo bare etter med køl. Legg på litt underveis. Underveis, ja. På en kølgrill, hvis det skulle bli for lite. Ja. Men igjen, du har fortsatt varm og kald side på kølgrillen da. Ja. Ja. Og så, ikke sant, da ligger jo, for da legger jeg låret rått. Det bruner ikke eller noen ting. Jeg legger det bare rått på, for dette vil jo funke som en stekom. På den kalde siden? Ja. Ja. Og så kanskje da halvveis så snur jeg låret sånn at det på en måte får lik bruning ifra strålinga på køla. Yes. Og så tar jeg låret på, jeg tar låret mitt på rundt 58, 6, 7, 58, og så hviler. Til vi kommer opp i, ja, vi kommer fort opp i et par og 60 grader, og da er det jo sånn rosa og fint. Og da ligger det på fjøla? Da ligger det på fjøla, med litt folie og noen glassankler over seg. Ja, og kjører temperaturen inn din? Nei, da, den har jeg jo hatt i hele tiden. Hele vegen, ja. Så jeg tar det av jeg, ja. Når jeg er, jeg har tatt av på alt fra 56 til 58, ja. Og så lar jeg det ligge og hvile til alt det andre er ferdig, og så skjærer vi det opp, og da er det som regel skikkelig sånn rosa og fint. Så, yes. Sånn gjør jeg lammelåret. Ja, det kan folk gjøre steikomme nå i verste fall. Ja, ja, ja. Selvfølgelig. Nei, påsken skal jeg grille ribbe. Og så skal jeg grille brisket. Det er liksom de to store, jeg vet om jeg skal grille, så langt. Brisket, bare dra oss raskt gjennom brisket. Hva er det, og hvordan brisket, lager du det? Brisket, oksebryst. Oksebrøst, ja. Seit som tyggegummi i utgangspunktet, ja. Grilles i typ 18-22 timer. Jeg bruker salt, pepper, løkpulver og hvitløkspulver på det. Løkpulver på sånne støkker som dette der. Så det er et helt støkke? Ja, det er et stort støkke, altså det er jo hele brøstet. Ja. Uten ben. Ja. Veier fort 5-6 kilo. Oi. Med masse isprengt fett. Sånne ting. Skjær av litt av det fettet som er på utsida. Ja. Gnir det inn med salt, pepper, hvitløkspulver og løkpulver. Litt hvitløkspulver og løkpulver på storfø er faktisk med på å dra ut litt mer kjøttsmak. Det smaker litt mer kjøtt, hvis okay. Du har på, men du må ikke overdrive. Nei, det skal ikke smake hvitløk. Nei, nei, nei. Og så er det mange som pumper dette her full med, og så bruker jeg sånn sprøyte, sånn matsprøyte, altså nå ser det som en sprøyte, men du bruker det i kjøttet, og pumper inn en lake av forskjellige ting. Det er jo mange forskjellige varianter av lake, men når jeg gjør det, så pleier jeg å bruke en som er, det er cola og oksekraft inn, og det krydderet som jeg har brukt på utsiden. Ja. Og så er det da på lav varme, 105 grader, til ferdig da på rundt noen av 90. Skjæres i skiver. Det skal være noen av 90 grader når det er ferdig? Ja. Ja. Og det går fort da, 18-20 timer. Så det er et sånn langtidsprosjekt. Ja. Spesielt interessert. Så hvis du da ikke har en veldig vakker grill, så må du gjøre det i stekommen. Det går fint, ja. Men da vil jeg først ha kjørt den litt grann på grillen. Hevd opp i noen klosser med for eksempel eplevi eller eik eller sånt, for å få på den litt røyk, før jeg tok den i stekommen. Så sånn går det an å jukse, at du kjører den. Si du kjører den 2-3 timer på grillen, eller det er tomt for køl i grillen, ja. Med litt røkflis eller røkved, ja. Og så når det er tomt i grillen, så smeller du den inn i stekommen din. Ja. Da får du jo god grillsmak, og så har du jo selvfølgelig kjempekontroll gjennom hele natta når du har den i stekommen. Ja. Så det er fullt mulig. Man kan liksom ha, du har sikkert sånn smart klokke med temperatur på, sånn du kan gå rundt og se på klokka. Nei da, jeg er oppe om natta. Jeg søver et par timer, og så er jeg ute og sjekker grillen, og så er jeg innatt og legger meg og sovner og uttatt og sjekker. Jeg er ute 2-3 ganger i løpet av natta. Sykt legger meg. Hmm? Sykt menneske. Ja, det er hobby, lidenskap. Ja. Hva annet skal på grillen din da? Nei, så er det ribbe da. Ribbe, men ikke sånn typ juleribbe. Jeg krydrer nok med noe mer sånn typ
litt sånn barbecue, sånn typ amerikanske krydder. Ja, ja. Og så kjører jeg det nå selvfølgelig på lav temperatur. Og lav for deg da? Nei, det er jo lav. Når jeg sier lav så er jeg på 100 grader, altså 100-105. Ja, ja. Og så kjører jeg en lenge, pakker den kanskje inn i folie sammen med eplejus. Og så uttatt ifra den foliepakka med eplejus og på grillen alt, og så gleisen til slutt da. Gleise der? Det er sånn jåleri, at vi pensler den med en typ barbecue-saus da, som blir sånn blank og skinnende. Og prater åt den samtidig sånn da, eller? God prat litt og gjør det. Nå søt, blir du så fin. Ja, nå blir du så fin at det ikke blir solbrent inn. Nei da, så det er... Og så blir det helt sikkert en høy med pølsegrilling. Ja, og det er jo noe vi må bare ta tak i, pølser. Ja. Altså, for det er jo brød og mjølk, holdt jeg på å si, altså gjennom påske. Mm. Du er jo blitt bestefar. Bestefar, ja. Ja, ja. Herlig. Ja. Så, igjen, så, det er så stas. Så du er jo i pølseverden nå. Ja. Hvordan får barna til å bli happy? Det er gode pølser, ikke sant? Ja. Rydde jo enkelt, trenger ikke noe avsetter, ingenting. Unger kan fly rundt hytta eller hva de driver med. De driver med lekekobber og indianer, og stikker de med pølse innmellom, ikke sant? Så er alle happy. Ja. Hvordan kan vi holde oss til pølse? Hva tenker du hvis du har lyst til å ha gode pølser, og så gjøre litt ut der, da? Ja, hvordan få gode pølser? Altså, det er å kjøpe gildepølser i første omgang. Begynne der. Begynne der, da har du kommet langt. Altså vanlige gilde grillpølser. Gilde grillpølser, så det er rågod. Det er godt nok. Ja, ja. Men så har gilde også kommet med noe som heter, faderom heter det, pølsemakerens beste eller noe sånt. Oh. Jeg tror det er 4 eller 5 forskjellige av dem. Ja. Jeg har smakt kun 2, men de var skikkelig gode pølser. Ja. Så de bør testes ut. Jeg skal teste ut resten i løpet av vår sommer nå. Ja, for da kan du på en måte, da har du denne, du seifer med andre grillpølser og stappe det til unga, lumpe. Ja. Jeg et grillpølser selv da, ja. Altså. Ja, jo. Men så kan du også, hvis du har da en eller annen sånn jordbok som meg som kommer da, som skal liksom ha noe fint nå, så kan du da kjøpe pølsemakerens beste, og så kan du liksom jasse opp. Ikke sant? Så det, Hvordan griller du pølsen? Temperaturer og sånne ting? Nei, jeg har ikke noe styr på temperaturen, det har jeg ikke, men det er jo varm-kald zone. Ja. Jeg begynner alltid på den varme zone. Nei, på den kalde zone, mener jeg. Åh, jeg begynner på kald der. Legg pølsen mine på kald zone, på med lokket. Jeg har ikke sånn der... For dette er et problem som til, så får du brente pølser som egentlig er kald inni. Ja, jeg vil ha sånne Instagram-vennlige pølser da. Ja, ja. Så jeg har ikke sånn kjempe... Det er ikke 450 grader på den varme siden, det er det ikke. Jeg har godt og varmt, men kontrollert. Og så legger jeg dem på indirekte først, på med lokket, og følger jo da selvsagt med som en smed, at de ikke sprekk. Det er viktig. For det, ja, sprekk pølse er godt det også, men jeg vil jo helst at de ikke skal sprekke. Men er det da, når de har løgget der lenge nok, da, alt jeg, si, så jeg vet at de er gjennomvarme, typ 6-7-8 minutter, da tar jeg dem over av med lokket. Av med lokket, og så over på direkte, og liksom griller dem sånn at de blir ja, sånn du vil ha dem da. Ja, ja. Med striper eller med skorpe. Der følger du med. Ja. Ja. Og da er de ferdig. Er det kviling da, eller? Nei, pølsen mine, de går da bare rett på et fat, og så er det brød og lumpe, eller whatever. Så det... Har du noen preferanse på lomper og sånn, du? Gjøvik-lompa er den beste, synes jeg. Ja. Fersk gjøvik-lompe. Ja. Digg. Så jeg har ikke gitt i noen her, tror jeg. Jeg har vært en sånn sakkel til den der, jeg bruker jo Idun, enkelt og greit, på ketchup og sennep. Men jeg har blitt veldig glad i den der sterke. Så du får en på en sånn tube der også. Ja. Grov eller sterke. Ja, riktig. Ja, jeg synes det er liksom friske pølsen litt, ja. Altså. Mm. Det blir litt fart. Ja. Så jeg tror vi har hatt litt sånn sriracha-saus. Mm-hmm. Sånn, det er en chili-saus. Det er godt på pølse, men du må være litt forsiktig. Ja, ja, det er litt fart. Den bruker jeg også når jeg lager burgere. For da bruker jeg en Hellmann's mayonnaise. Ok, mayonnaise. På glass. Ja. Og så litt sånn sriracha-saus i mayonnaisen.
Og så smører du dette på bunnen av pølse, nei, pølsebrød, hamburgerbrød. Mm. Fantastisk godt til burger. Hm. Kan jeg bare sjekke om vi kan komme noe mer her? Nei, men da tror jeg vi har fått mange gode, gode råd. Ja. Dette tror jeg blir en bra påske for alle. Så da vet på å høre etter på hongen. Ikke sant? Vi kan jo dra, vi pratet så vidt ja, kylling. Ja. Ja, og du, og så glemte jeg en Daniel Ribbing fra nede på Sylindrakutten forhold til med Kobe og altså den greia der. Forklare litt rundt dem. Forklare rundt? Med den der spesialbiffa. Kobe-biff eller... Wagyu? Wagyu, ja. Men kjør kyllingen først da, så tar vi bare... Kylling, ja. Vi pratet jo på det her før vi begynte at... kylling på boks. Eller chicken up yours. Ja. nei, det er jo da kylling på Ikke trær. Kylling i boks, men kylling på boks. Yes, du trær kyllingen nett på en halvlitersboks med øl. Tom eller mer? Nei, du tar en boks med ditt favorittøl. Ja. Åpner den, halvlitersboks da. Mm. Åpner den, må selvfølgelig drikke av litt. For det ølet som er i boksen vil begynne å koke. Da ja. Koker du ut, så du må i hvert fall drikke litt godt ned. Ja, halvparten når det er flere? Ja, rundt halvparten. Ja. Så kan du fylle litt urter og krydder opp i ølen. Og så tar du, holdt på å si hele høna, ja, men ja. Du tar hele kyllingen og trær da nepp på boksen. Bakantell? Ja, eller altså, ja, ja. På den siden av låret her. Ja. Og da blir jo kyllingen på en måte sittet den rett opp og ned oppå denne ølboksen. Og så setter du da kyllingen på grillen, på indirekte side selvfølgelig. Ja. Og så kan du pensle den med noe olje eller smeltet smør og gnide inn med noe godt krydder. Aha. Og på med lokket. Så da står denne her, kyllingen og steker til den er ferdig. Min crispy og fint på utsida. Kjører du en temperatur der, eller er det? Ja, jeg tar kyllingen min. Kyllingen bør i hvert fall over 68 grader, ikke sant? Ja, så vi er tilbake så, på steketermometer, det må vi bare ha, ja, folkens. Ja, på kylling, så vil jeg, i hvert fall på en hel kylling, så vil jeg gjøre det. En mann som tar seg selv seriøst har et termometer. Ja, det er ikke noe nedlag å ha et termometer. Det, du får mye bedre resultat. Ja. Og mye mer like resultat for hver gang du griller. Men hvor kjører du tempstikken da? Du kan sjekke i brøstet, og så vil jeg sjekke mellom låra. For du vil ikke ha rosa kyllingkjøtt, det vil du ikke ha. Det er ufint. Det er ikke bra. Ja. Det kan hende det blir toan resten av påsken. Ja. Så, men da er jo da ølen med, den koker jo da inni denne boksen, og det damper jo da ut inni kyllingen. Så du vil få en ganske saftig og juicy kylling. Det må du prøve. Ja. Og den operasjonen med kylling på boks, så... Du får kjøpt... Det gjør du da ofte når unga driver leker kobbe og indianer, du så ikke å trære dette. Nei, ja, det er ikke så voldsomt. Men da står den rett opp og ned. Da sitter den rett opp og ned oppå denne boksen. Du får kjøpt noen sånne fine stativ også, til å sette ølboksen oppi først, og ja. Så trær kyllingen nedpå. Men det er helt unødvendig, spør du meg. Ja. Så det. Nei, det må du teste, August. Den skal jeg prøve. Ja. Den, for kylling kan bli liksom litt størselig, for det, ja. Det er liksom sånn, det er, kylling har jo blitt hverdagsmat. Mm. Altså bare, du eter for at det er sunt. Ikke sant? Ikke sant? Du må få på med litt kylling. Det er godt, da. Ja, det er det vi har, liksom, behandler med respekt. Gode krydder, og ikke blir tørr, og gjerne kanskje litt røksmak eller grillsmak, så blir det bra. Dette tror jeg vi skal prøve i helgen. Mm. Faen, må du kunne kjøpe øl alt da? Nei. Ikke, unnskyld. Øl og høne. Øl og høne. Slå i disken. Ja. Så, forskjellig så er premiumkjøtt da. Altså, forskjellen på Kobe og Wagyu, det var det du spurte om. Eller altså, det og vanlig kjøtt, marmorering, hvorfor får de så mye marmorering? Altså, det var et generelt spørsmål rundt dette, hva det Daniel tenkte på? Jeg er... ikke veldig bevandret på det her Kobe og Wagyu. Rasen er vel det samme, men for å kunne kalle det Kobe, så er det fra et distrikt i Japan. Mm. Et eget distrikt i Japan. Og der
Da har du lov å kalle det Kobe. Mm. Wagyu arles vel opp sikkert over hele verden. Jeg vet de har det i Australia, jeg vet kvæken har vel hatt det, Wagyu òg. Ja, jeg tror kanskje hovden har òg. Ja. Så rasen er vel det samme, men for å kalle det Kobe så må du komme fra en spesiell plass i Japan. Skjønner. Kan veldig lite om det. Men marmoreringen, fettet ja, i kjøttet, er det bare for at de blir fôret og ikke rører på det, seg? Det er vel sikkert rasen også, vil jeg tro. Ja. Uten at jeg skal påberope meg å ha noe peiling på at det er i det hele tatt. Men jeg innbiller meg at den rasen har i utgangspunktet veldig fin marmorering i kjøttstrukturen sin. Ja. Og så klart, fôring og miljø og alt sånt også spiller jo inn på hvordan kjøttet blir. Mm. Men jeg må ærlig innrømme at jeg kan for lite om det. Jeg har satt meg lite inn i det, for det er liksom ikke... De har ikke hatt på Coop Ops. Nei. Så jeg har ikke spist mye av det. Jeg har smakt det en gang. Men forstår jeg det rett? Igjen, det er... som alt annet som blir sagt her, jeg prater jo rett ut av ræva, så jeg vet jo ikke noe, jeg mener mye, mm. men min magefølelse rundt det, er at det er ikke verdt prislappen. Altså, en god entrecô, mm. hantert med respekt på en mandig kølgrill, mm. så er det ikke verdt at jeg betaler 1500 kroner mer for kiloen. For det er, altså, er det ikke helt oppi 3000 kroner kiloen nå? Ja, kanskje, ja. Så det blir ikke noe, altså, jeg kommer ikke tilbake inn her og sier at nå har jeg hatt et skift i livet mitt, jeg har byttet kapittel. Nei, ikke sant. Ja, nei da, det er, jeg har smakt det, og jeg må ærlig innrømme at jeg hadde veldig høye forventninger. Det jeg smakte var entrecôte, som vi grillet. Men jeg må ærlig innrømme at jeg ble fryktelig skuffet. Mm. Hadde en helt merkelig konsistens. Mm. Synes... Altså, det er greit at kjøtt er mørt. Mørt kjøtt er kjempegodt. Mm. Men du vil jo gjerne føle at tennene dine er tygg i noe. Ja, ellers blir det en sånn alien-opplegg. Ja, det var merkelig konsistens. Så jeg synes ikke det var noe høydere, for å nei, si det sånn. Nei. Nei, så vi holder oss godt norsk i august. Enkelt og greit. Jep. Der er du ganske streng. Der er jeg ganske streng. Ja. Helt klart. Ja, men det handler jo om arbeidsplass, at den norske bonden, ja. Det handler om mattrygghet, ja. I det hele tatt. Ja, nå er det jo, jeg antar, hørte jo sikkert, jeg hadde jo med både HK og noen hovd her, mm. forhold til det med gardbrukere våre, og den næringen rundt. Ja. Det var stort. Litt i brann om dagen, så vi må sette pris på noen som lager mat åt oss. Absolutt, vi må støtte opp om norske bonden, som lager trygg mat åt oss. Og så vil jeg bare stresse det faktumet for dem som har vært å høre på det her, at det jeg sier at det ble et nytt kapittel i livet mitt, det er egentlig, altså, jeg kan si det med litt som flir på munnen, men det er, altså for meg så er biff, god biff er liksom, hvis du sier, ja, nå skal vi bli med, du drar til USA, eller vi skal ha en stand, ikke sant? Første som dett inn i skallen med, skal ha en biff, en deilig, og så fløter han til en pot. Altså, det betyr fryktelig mye for meg, da. Det har gjort det, jeg vet ikke hvor lenge det er, men biff har liksom, det er synonymt med ferie, det er synonymt med lykke, det er feiring, altså biff, det er liksom, det er et eller annet staselig med det, da. Ja, fest. Fest. Og etter du tog meg gjennom liksom innkjøringen på kølgrillen og det der, så har det... Welcome to my meat church. Yes, rett og slett. Så prøv, folkens. Det er altså, innkjøpsbillettene er, du må ikke, jeg har fortsatt ikke byttet, jeg kommer til å kjøre den biltegrillen nå på andre eller tre av sesongen. Ikke sant? Du kjøper en grill til 200-300 kroner, så kan du ha 30 sånne, ikke sant, før du... Ja, og så han har ikke døtt ifra den enda, men eneste var at den er 57, at den er stor nok. Mm. Ja, så at jeg har plass for, skal du ha en varm og kald sol, så... Ja, da bør du ha 57 sånn. Ja, da har litt størrelse på det. Og så fant jeg mitt køl, og jeg føler meg veldig, veldig trygg. Mm. Altså, for mange ganger tidligere i livet, så har jeg på en måte, igjen da, vi reiser, vi skal gjøre etter den, skal ha biff, ikke sant, det høyses opp av følelser, tradisjoner, alt kommer inn over deg, og så kukker jeg til dette der. Og så sitter alle og tygger på en eller annen seig skosål, ikke sant? Ja. Så da blir det liksom at du er ikke så gira, men nå har jeg lyst til å invitere folk på, ja.
Så bli med en august hjemme og prøve denne biffen her, folkens. Ja. Ja. Det er et eller annet, og ikke minst smaken min selv. Så, og det er jo, dere har jo ymse sekter på sosiale medier, som går og melder seg inn i, ikke sant? Der folk er mer villige til å dele tips og erfaringer. Så det koster ikke mye å få kvalitetsfôr på Årsetten nå i sommer, folkens. Nei, det trenger ikke koste mye i det hele tatt. Husk å følge oss på Instagram. Det er viktig. Og da får dere varsel, vet du, folkens, når, og tomler opp kommentarer. Han slipper ikke så lett unna, så vi kommer til å dra ned en gang se av oss. Og hvis det har, kommer det noen kommentarer rundt, spørsmål rundt det, så er vi mer enn glad for det der. Så burde jo egentlig, jeg driver jo egentlig med filming, så vi drev på at vi skulle lage et kokke, altså sånn der. Ja, det må vi få til noe som begynner å bli litt varmere i været. Ja, ja, vi må, det er, altså, det er noe jeg har sånn oppriktig lyst til å gjøre, men så har liksom, ja, ved tida, og så har det på en måte rønnet litt ut i sanda, men det er jo en ting jeg har lyst til, til å kunne lage en liten sånn YouTube-serie. Ja. Der vi griller høne på boks og så videre. Ja. Og så får vi trillet til oss litt brennvin, og så skal vi se om det blir litt underholdning. Spørs om det blir noe særlig underholdning, da. Du, setter vanvittig pris. Jo. Du er en fin fyr. Jeg digger å få input. Jeg kjenner jeg bare gleder meg allerede. Ja, så bra. Thank you. God påske, August. God påske.